Det har vært videoblogg igjen da. Jeg synes det er enklere å lage videoblogg for tiden enn hva min innlegg virker det som. I dag har jeg vært brett i. Jeg har faktisk vært på treningsstudioet og trenet, så derfor sitter jeg i shorts. Jeg har drukket å komme meg i dusjen inn, og jeg tenkte jeg skulle rekke å hive inn et blogginnlegg på grunn av at det har vært dårlig blogging i de siste dagene. Hva var det jeg skulle snakke om? Jo, mange av dere har spurt meg sitt, sånn at det virker som at barnevernet driver personangrep. Og jeg skal si meg helt enig at jeg føler det faktisk sånn. For at for det første så sa hun barnevernsdama det at hun hadde rukket lest gjennom rapportene sine fra samværet, men at hun kuttet dem ned for at hun syntes at det var best. Eller hvor er logikken hen, hvor er det noe man skal holde seg til? Nei, det er faktisk ikke noen ting de kan holde seg til. De kan gjøre akkurat hva de vil. Så derfor så har hun barnevernsdama også gjort det sånn at broren min og dem, de får lov til å møte Ola Elias når de vil. Broren min er svigerinna mi, men ingen andre. Og det virker som at, jeg synes i hvert fall det virker som at barnevernet gjør det for å, ja, hevne litt, eller knuse meg litt, jeg vet ikke det. Jeg får nå bare prøve på det. Jeg synes i hvert fall at det er veldig bra at Ola Elias får ha kontakt med noen av familien sine. Og jeg håper at det kommer frem litt om hva de egentlig holder på med. For det må jo være personangrep når de kan gjøre akkurat hva faen de vil. Resten av dagen så skal jeg snart veie og kjøre brorsan til fysioterapeuten, for han har noen problemer med ei hand. Og så skal jeg lage meg lavkarbomat. Og så skal jeg på trening igjen i kveld, så jeg skal prøve å blogge litt før den. Jeg kan ikke love at det blir videoblogg. Jeg må prøve å ta meg sammen litt, jeg kan ikke bare videoblogge i den. Da blir det masse usakelige videoblogger til slutt. Og da kan jo det bli brukt imot meg. Sånn som alt blir ved. Sånn som at jeg er ute og går og ute og trener, og ute på butikken, ute og møter venner, ut med venner. Så bryr jeg meg jo ikke. Å herregud, hvor ansvarsløs person jeg er. Jeg måtte bare få litt irritasjon, jeg tror det er bra på dagen. Så nå så er det faktisk 10 minutter, det er en rågammel episode av Hotel Cæsar. Og ettersom at jeg er Hotel Cæsar-fan, så skal jeg se den. Det var noen som lurte på om de kunne få se bildet av arret mitt. Jeg skal ha bildet av det en plass, så jeg kan sjekke meg for å legge det inn på PC-en. Så kommer det et innlegg med bildet og sånt av det. Ellers så kan jeg prøve å ta et nyttet faktisk, for de er jo ganske ferske, de bildene. Så får dere se litt forandringer av sånn om hvordan det har grodd seg til. Jeg gidder ikke lenger å ha tape over og sånn her, for den tapen nå er bare veldig veien. Og det arret, det gjør meg absolutt ingenting. Det er en skjønnhetsflekk for meg, for at det beste som noen ganger har hentet meg, kom, det er derfor jeg har det. Så arret bryr seg meg så mye om, men jeg skjønner at dere vil se det, så da skal jeg ordne med bildet og sånn av det. Altså keisersnitt arret. Det er noen nå som spør om hvorfor jeg må ta keisersnitt. Og det var for at, egentlig så husker jeg det, det står faktisk ikke på operan heller. Men jeg snakket litt med svigerina mi og alle de andre som var til stede under fødselen, for vi visste jo hva som skulle skje, så mamma og pappa og brorsan og andre vennene, de kom jo inn, og de var jo der hele fødselen. Så, eller utenom at jeg har vært på operasjonsbordet da. Og jeg tror det var at det begynte å ha gått så lang tid. Det var, Rian startet jo på mandag, og det der var jo på onsdagskvelden. Så da ble det bestemt keisersnitt i full fart, på grunn av at jeg tror hjertelyden til Ola Elias begynte å svekke seg litt. Jeg husker faktisk, det er faktisk et av få tingene jeg ikke husker under fødselen. Jeg var ganske våken under hele fødselen, og det var jeg under keisersnittet også, ja. Det var mange som spurte meg om jeg var noen narkose eller noe. Jeg hørte den minste lyd, og det var veldig ubehagelig, og jeg husker den tankegangen som gikk rundt hodet på meg når jeg lå på operasjonsbordet, og jeg visste at Ola Elias skulle komme snart. Og han kom ut, og jeg visste at jeg måtte bare nyte de få timene jeg skulle få med henne, og da visste jeg hvor mange timer jeg skulle få med henne. Så jeg skulle ønske at jeg kunne gjort fødselen min om igjen, og det hadde vært en mye bedre opplevelse for meg enn hva det var, for at jeg var livredd.
Så jeg tror vi sier det nok for nå. Det her melket har vært litt tøft å snakke om. Så bare still meg spørsmål, så skal jeg prøve å blogge. Så godt takk for den. Så snakkes vi. Hei då!